Og vi har erfart fra enkelt erfaring at vi kan vinne om initiativet er stort. Nathan fikk medhold, nettopp på grunn av at han hadde en hel nasjon i ryggen. Bergen, som nasjon, stod samlet. Bergenser var oppriktig opprørt over at en av sine egne skulle tvangsdeporteres. Det er et reelt tilfelle av folkemakt, om du spør meg. Det ble lovet oppmykninger. Man skulle se på praksis hvordan den var utført. Og jeg i hvert fall trodde at vi allerede hadde vunnet. At Norge tok et skritt i riktning av det rettferdige, frihet og omsorgsfulle landet som vi